President, dette er en historisk dag. For første gang på nesten 50 år skal en ny abortlov vedtas i Stortinget. Jeg vil takke helsekomiteen for et godt samarbeid og for at vi i fellesskap, på tvers av alle partier, har hatt ansvar for å ha en god og respektfull behandling av den nye loven. Dette er ikke enkle debatter. Det er mye følelser og det er sterke meninger hos alle som har en personlig mening om abort, og det er ikke få i vår komité. Jeg forutsetter at partiene vil redegjøre for sine syn, også der det er flere syn innad i et parti. President, vi får ofte høre at dagens abortlov har tjent oss godt. Jeg tror grunnen til at mange sier det er at de aller fleste aldri har vært i en situasjon der de har måttet vurdere abort etter uke 12. Hvordan de rundt 600 kvinnene som hvert år møter i nemnd opplever abortloven er sjelden et tema rundt middagsbordet eller på nyhetene. Det er ikke mange kvinner som forteller åpenlyst om den gangen hun bar på et sykt foster, eller om møte hennes med nemnda. Derfor har abortloven fungert tilsynelatende godt. Antall aborter går nedover. De aller fleste tar abort før grensen for selvbestemmelse. Abortloven har fungert godt for de som ikke trenger å forholde seg til den. Og for de aller, aller fleste kvinner så har det ikke noe å si om vi har en grense på uke 12 eller 18. 84% tar abort før uke 9, 95% før uke 12. Sånn er det også i de landene som har langt mer liberale lover enn oss. Kvinner tar abort så tidlig de kan, når de ikke ønsker å fullføre svangerskapet. I forarbeidene til dagens lov står det at kvinnens valg kan være impulspreget, og at hun trenger hjelp til å forstå de langsiktige konsekvensene av valget hun tar. Selv om kvinnesynet heldigvis har endret seg mye siden 70-tallet, har noe av utgangspunktet for nemndene vært at de skulle være en støtte for kvinnen. Og for noen er det det. Den støtten skal man fortsatt kunne få, men ikke i nemnd. Kvinner forteller at medlemmene i nemnda er de siste personene de ville spurt om råd eller vist tvil ovenfor, i frykt for at det vil påvirke beslutningen deres. For noen oppleves det som en strafferunde, og ikke minst som et stort paradoks. Den samme helsetjenesten som har fortalt kvinnen at det er noe galt med foster i magen som gir henne lov til å ta abort etter grensen, må hun senere sitte og forsvare valget for, slik at hun får lov til å følge helsetjenestens eget råd. Blant de 660 kvinnene som søkte abort etter uke 12 i 2022 fikk 9 endelig avslag. Hvis abortloven fungerer godt, er det kanskje fordi den følger en praksis der de fleste får abort også etter uke 12. Å utvide grensen for selvbestemt abort til uke 18 er ikke en radikal endring, sånn som noen hevder. Det vil tvert imot være i tråd med dagens praksis. Rettsvernet for foster etter uke 12 er ikke et reelt vern. Ja, kvinner må møte i nemnd, men de får medhold nesten uten unntak. Kvinner som søker abort etter uke 12 ønsker seg som oftest barn. Katti Anker Møller sa at kvinnen er barnets beste forsvarer. Og for mange er graviditeten dypt ønsket og planlagt, men de finner ut at noe er galt etter grensen for selvbestemmelse. Det er en forferdelig situasjon å stå i, og vi gjør den vanskeligere med dagens grense og dagens nemnder. Ja, abort er et etisk dilemma. Det er en veiing av hensynet mellom fosteret og kvinnen. Men kvinner er i stand til å ta etiske og moralske valg. Det er kvinnen og hennes familie som må leve med konsekvensene hvis hun må fullføre et svangerskap hun ikke ønsker, og beslutningen bør ligge hos henne. Dagens abortlov fungerer godt for de som aldri har trengt å forholde seg til den. Den fungerer dårlig for det store flertallet blant kvinnene som har måttet. Derfor bør vi utvide grensen for selvbestemt abort til uke 18. Og med det, president, ønsker jeg en god debatt og fremmer også de forslagene som Høyre er en del av.